Nå skal jeg gi dere noen raske tips for hvor enkelt man kan ordne en billig, energibesparende julebelysning. Ufattelig dritlei av korte, stygge lysslinger. Møkk. Den her, fra Claes Olsson, kan kobles opp til 100 meter, om man nå virkelig skulle ha lyst til det. Utrolig irriterende når det ikke henger rett. Men den her lille kabelvrideren løser hele problemet. Sjekk. Helt perfekt. Helt rett. Er du lei av det her, du òg? Sett inn en trådløs strømbryter isteden. Så kan du bruke julen til behageligere ting. Når du først er i gang, så kan du like godt montere en lysstyrkesensor på utendørsbelysningen din. Så slipper du å tenke på at du skal slå av lysene på dagtid, så sparer du massevis av strøm. Se der, ja. Der kom den.